Hei, jeg heter Elioda Segelstad, og jeg er barne- og familieveileder på helsestasjonen her i Sør-Fron. Det å ha unger i fokus er jo viktig, fordi at unger er jo i starten av livet. De har hele livet framfor seg, og summe unger de vil jo oppleve utfordringer både i seg selv og med systemet rundt. Og gjennom da å ha fokus på dem, så kan vi også identifisere hvem som trenger mer hjelp da, for å klare seg best mulig senere. For å lykkes best mulig i arbeidet med de ungene som har utfordringer, så trenger vi at det er et tverrfaglig samarbeid rundt dem. Alle tjenester trenger å jobbe samlet og koordinert for å få til best mulig. Og nettopp derfor er barn og unge i fokus så viktig.